Da er vi her med deg. Hvem er du? Kan ikke du introdusere deg selv? Jo, mitt navn er Ronny Ellefsen, 45 år, fra Vigeland. Gift, to barn, tvillinger på 14. Spennende. Ja. Da blir det fem kjappe spørsmål her, ok? Var du skoleflink? Skoleflink? Nei, jo, jeg var nok i det store hele, var jeg nok det. Men, ja, la oss, vi vil på mode. Ja, ok. Hva slags forhold har du til pulverkaffe? Pulverkaffe? Pulverkaffe. Nei, det kan jeg ikke ha. Nei, ikke sant? Det var ordentlig. Det var ordentlig kaffe, ja. Kan du beskrive deg selv kjapt med tre ord? Utadvendt, rettferdig og, ja, jeg skal, snill. Går det an å si? Det går an å si. Ja. Hva er ditt beste sommerminne fra i år? Fra i år? Det må være, skal vi se, når jeg hadde med meg, det er faktisk ganske nylig, for det var utrolig god følelse. Jeg hadde med meg Lindesnes Avis på fotpatrulje, hvor vi, meg og Anne Gunnarsen, vi hadde sammen med journalist i Lindesnes Avis og gikk fotpatrulje i Mandal by. Jeg jobbet som politi. Og da fungerende stasjonssjef i den perioden, og det å rundt og møte folk, få prate med store og små, og bare liksom bygge den kontakten og kommunikasjon og ja, bli litt kjent med folk. Det er et av de beste. Så, favorittmiddag? Her vil nok ungene arrestere meg litt, men det vil være enten, jeg er litt usikker om det er grandiosa eller pølser. Men wienerpølse med den knekken, det er greit. Ja, det tror jeg. Det kan du ha. Den går, ja. Ja. Så, du sa, du nevnte det, du er politi. Ja. Hvordan var det å gå politihøyskolen? Det var utrolig kjekt. Jeg har, det er liksom som mange andre, hatt en veldig drøm om å bli politi, en barn eller ungdom. Jeg søkte og kom ikke inn først. Så jeg gikk for pri 2, altså neste ønske, eller på lista da, det var lærer. Så jeg søkte først, kom ikke inn, gikk på lærerskolen, hadde time of my life. Jeg har veldig god kontakt med mange av de studerte med dem da i dag. Fullførte det, så tenkte jeg, nei, vet du hva, jeg skal gi det et siste forsøk. Jeg søkte igjen, og kom inn da, på politiskolen. Jeg var en av de eldste på kullet mitt, jeg var eldst i klassen. Og har jobbet, i og med at jeg hadde en lærerbakgrunn i tillegg, så har jeg jobbet veldig mye opp mot barn og ungdom, og det er egentlig det jeg har liksom hatt mitt hjerte da. Så det å være, å bli politi, det har vært utrolig kjekt, og det har hengt veldig høyt, og jeg oppnådde det målet, og stortrives med det. Så herlig. Nå har vi fin utsikt over Mandal by. Ja. Hva tenker du? Er det fint? Er det nydelig? Det er helt nydelig. Vi er så heldige. Vi er så heldige som har denne sjøen. Altså, det er flotte, alt det som ligger her rett ut forbi husdøra vår. Og ikke minst Gjerdgården. Det er utrolig fint her nede. Og sånn som nå også med korona. At vi har folk som har kommet her ned, og det har vært stappfulle. Det har jo ligget så mye både her inne i Mandalselva nå. Og flotte, nydelige turister som er her og tilbringer tida i Mandal omheng. De store koser seg, og det gjør vi også som bor her. Så det Sørlandet har, det som koronaen da har vært, i den grad du kan si at korona har vært noe positivt, det er det med at det har trøkket folk til. Altså at folk opplever å bo, altså de er turister i egen by, og i dette tilfellet i Mandal. Så herlig. Da tenker jeg, tusen takk for at du ble med. Ja. Det er godt du ikke har høydeskrekk. Nei, jeg var litt sånn usikker, men det gikk jo greit. Ene datteren min sa vi var i Sverige på et tivoli i fjor, og da var jeg litt for tung. Så da begynte jeg å få problemer med å løfte oss. Så hun var litt redd for at pariserhjulet skulle stoppe opp. Men det har jo gått greit da. Det har gått greit så langt. Vi har en liten stopp nå. Ja. Men det jeg tror jeg bare er for å få muligheten til å se hvor fint det er her. Det er utrolig flott. Det er nydelig. Ja. Tusen takk, Ronny. Bare hyggelig. God sommer videre. Takk sammen.